미션 나, 내냐? 어, 들어보면 Han ødelegger ikke paraden. Han gjør den om til en natt-ninja-parade. Pysj-heltene! Så hyggelig at dere ville komme. Ninja-linor! Nå, hvor var jeg? Å jo, så dere tror dere vet hvordan man lager en parade? Ja! Der tar dere feil! Friske farger, munter musikk. Jeg skal vise dere hvordan det skal gjøres. Heia! Og... Stopp! Kule kameleonen! Hei, Natt-Ninja. Kan dere bli med på paraden vår? Ja, vi kan gjøre det sammen. Glem det! Dette er min parade på min måte! Du kan ikke lede noen så godt som Kattegutt kan. Nei, Kattegutt, gi oss en rytme, så vil Ninja-linoene helt sikkert følge deg. Uten trommen min, men tenk om jeg gjør feil igjen. Det er på tide å gjøre dette ordentlig spektakulært natt-ninja-paradeshow. Følg paradelederen deres, Ninja-linoer! Kom igjen! Fort! Vi må forhindre at de setter opp ninja-flagg og maler om alle flåtene. Superuglevinger! Supergekk og muskler! Kattegutt, lag en rytme, Ninja-linoene vil slutte å så følge deg. Ikke uten trommen min. Jeg må få den tilbake først. Hva driver du med? Jeg kommer straks. Gi meg trommen min! Ok. Aha! Heia! Og nå sitter du superklistreklæsj fast. Så jeg tar denne, Kattegutt. Og pell dere vekk! Wow! Jammen klistrer han deg fast! Ikke sant? Hvilken musikk? Musikken stoppa! Flaks for meg! Ok, neste runde! Meg igjen! Åh, jeg sa jo jeg var god! Hva? Hvor mange lag er det? Jammen er jeg heldig! Endelig! Åh, se! Min egen lille meg! Natt-ninja er aller best til alt! Kanskje. Hæ? Men vi har kaka! Ja! Fang dem! Kule kameleoner, Kattegutt! Du har kaka mi! Wow! Men se på denne kaka-gekko! Åh, fin som kattens værhår! Han vil ikke ha en mester fangkake, Kattegutt! Kom igjen, da! Men... Åh. Hei, dere! Vent på meg! Hva er det som skjer? Kattegutt! Hold deg! Tusen takk! Si ha det! Ninja-linoer, forsiktig med kaka mi! Så synd, pysj-tøffelhelter. Den kaka er min. Snakkes! Nei, vent! Hva er det denne gangen? Hva med en ny selskapslek? Eller er du redd for at vi slår deg denne gangen? Redd? Greit, vi leker storleken. Og vinneren får... Wow, en masse mesterfangballonger! Du er ingen popstjerne. Hva? Så frykt! Ninja-linoer, sett i gang! Stjerne, stjerne, stjerne! Stjerne, stor og klar! Stjerne, stjerne, stjerne! Ser dere? Stemmen min er så utrolig kraftig at den kan knuse ting! Hvem skryter av noe sånt? Jeg, Øglefjott! Det beviser at jeg er verdens beste sanger!
Bare vent til den store konserten min på museet. Kom igjen, Ninja Lynor. Stjerne, stjerne, stjerne! Vi må stoppe han før alt blir knust i småbiter. Og vi har ingen instrumenter å spille på når det er konsert i morgen. Vi drar til museet. Ninja, ninja, ninja! Ikke spill så høyt. Det er ingen som kan høre meg. Foran hele klassen i morgen. Men jeg må gjøre dette. Hæ? Jeg har en plan. Nå når ninjalinoene gjemmer seg for nattninja, kan jeg bruke superkattehoppet til å hoppe over dem og fange dem i denne hoven. Og mens Gekko holder dem opptatt, stuper jeg ned og tar instrumentene. Ingen skal hindre oss i å gjennomføre konserten. Konserten? Uglinister, gi akt. Sånn her. Og gjør honnør for lederen deres. Nei, det var feil. Prøv igjen. Uglinister, jeg er lederen deres. Dere må gjøre en ordentlig honnør. 1, 2, 3, nå! Nei, vent! Hva driver dere med? Men nå kan vi få stridsvogna i sikkerhet før nattninja kommer hit. Vent! Vi må finne uglinistene mine først. Kattegutt, sjekk naturhistoriesalen. Gekko, vitenskapssalen. Fant dere? Ja, gjemsel er mye morsomere enn å gi honnør. Men nå må vi gå. Wow! Oh, nei, ikke gjør det. Kom igjen, nå går vi. Uglinister, 1, 2, 3. Flott! Flere uglinister. Kom igjen, syng med oss. Og gjør honnør. Ok, nå er det alvor. Kom igjen, bare gjør som jeg sier. Vent, ikke stridsvogna. Jeg sitter jo ikke i den. Der er stridsvogna. Men hvor er ninjalinoene? Jeg mener uglinistene. Uglinister, slutt med det tullet! Nå, jeg er lederen deres. Gi den til meg. Kanskje du skal spørre pent, Ugline? Pent? Men det er jo gøy å gjøre som jeg sier. Ikke sant, uglinister? Uglinister, det der var uforskammet! Jeg tar tilbake stridsvogna mi! Uglinister, jeg befaler dere å stoppe! Takk for invitasjonen, Monjenta. Velkommen til festen min! Vent, er det høyttalerne fra skolen? Jep. Har du lånt skolens danseutstyr? Jeg har ikke lånt det. Jeg har stjålet det til dansefesten vår. Velkommen, pysjplagoner. Sånn snakker du ikke til gjestene dine. Gjester? Nei. Gjester kan dra hjem når de vil. Men dere tre? Ja, dere skjønner hva jeg mener når dere ser dette. Hva? Dere har fanget pysjfestbremser. Det er ingen vei ut av månekuppelen min. Og jeg som trodde du ville si unnskyld. Niks. Beklager. Og denne kuppelen går rundt dere, over dere og langt ned i bakken. Og mens dere er fanget,
skal jeg ta alt det andre fra skoledansen. Hva? Jeg vil ikke at andre skal danse og ha det gøy. Det blir bare meg på festen min. Flaksende fjær! Dansekonkurransen blir avlyst hvis hun stjeler alle tingene. Vi kommer aldri til å vise dansen vår. Gispende gekkor! Jeg vil jo danse som en robot! Vi kan ikke la månejenta ødelegge moroa for de andre. Vi må komme oss ut herfra. Jeg fikser det! Supergekko-muskler! Jeg klarer ikke å flytte den. Og jeg kan ikke fly ut. Og hun sa at kuppelen går langt ned, så vi kommer oss ikke under. Med mindre du snurrer kjempefort rundt. Du kunne grave oss under kuppelen. Det er en god idé. Det blir som det snurrende tornado-dansetrikset, Kattegutt. Ja, det blir vel noe sånt som det. Du må bare øve litt. Jeg nekter å dumme ut igjen. Det var så pinlig. Vi får finne på noe annet. Du klarer det. Vi viser det igjen. Kom igjen. Stå på tåspissene, løft et bein, og så sving! Men gjør det med superkattefart! Ok. Urkomisk kattekassegutt! Synd at du ikke får vise trikset ditt på festen min. Og festen blir jo ikke komplett uten denne. Dette høres ut som en jobb for Mester Fang og Spark Magi. Kom igjen! Men... Med kreftene fra Mester Fangs mektige never befaler jeg deg å stoppe! Med mindre du vil føle rettferdigheten fra mine fryktelige føtter! Gekko? Jeg skulle ha tøyd ut først. Nå får du gi oss tilbake tingene fra lekeplassen. Negativt. Denne roboten er min nye beste venn. Spark, han slipper unna! Kom igjen, Mester Fang! Gutter, vent litt! Ta det med ro! Jeg kan fly over alle bygningene og holde utkikk. Mester Fang og Spark Magi trenger ikke å holde utkikk. Vi er stormestere i kampsport. Heia! Ja, vi er klare for hva som helst. Unnskyld. Ikke noe problem. Ja! Men hva med meg, da? Gispende gekkor! Der var jeg ikke forberedt på. Ikke jeg heller. Men jeg skal mer til enn å rulle søppelspann for å stoppe sparkmagi. Hvor er roboten? Den er på vei mot parken. Ok, til katteskjøra. Forsiktig, pushplagånder. Hun er helt ny. Jeg har ikke rettet alle feilene enda. Gikk det bra med deg? Se deg for da, ditt fjols. Hva var det du sa? Ingenting. Kom igjen, Robert. Heia! Der er han. Hva er planen? Planen er at dere to trekker unna og ser Spark Magi i aksjon. Hva? Glem det! Hun har rett. Det er Mester Fang som skal redde dagen. Hva om vi redder den sammen? Akkurat som på TV i går. Han fyller vollgraven med bildekk. Hvorfor det? For å lage en bro. Han kommer hit med fortet sitt for å ødelegge basen vår. Vi er nødt til å stoppe han. Og det gjør vi hvis vi får basen vår til å snurre rundt sånn som han. Stilig! Vent, nei, Ugline! Vi trenger ikke å snurre! Basen vår har et kjempesterkt forsvar allerede. Vi må bare bruke det! Så snart jeg har fått hovedkvarter til å snurre! Jeg har en plan, Gekko. Jeg distraherer nattlinja så du kan fjerne de bildekkene. Prøv å se gjennom dette! Uglestråler! Farvel, bildekkbro! Ja vel! Nå snurrer vi! Vent, hva? Ups! Kastet jeg litt klistreklasj? Vi gjør det igjen!
slutt på dette tullet, pysjhelter! Snart er det bare ett fort igjen! Det beste i verden! Mitt! Å nei! Nå kan han krysse bildekkbroen! Dette er min skyld. Nattninjas fort hadde så mange nye ting, og da jeg så dem ville jeg også ha. Dere hadde rett. Vi trenger jo ikke nye ting bare fordi andre har det. Det er greit, Ugline. Jeg er sikker på at det er noe av det vi har som kan stoppe han. Vi skal nok få skolebussen hjem. Ja, vi har noe vi kan stoppe han med. Flere ting, faktisk. Det er på tide å være en helt! Ja! Hvem har den beste basen? Det har du, Nattninja. Jeg har ikke engang en base lenger. Vår har blitt knust. En enorm hårball! Hva prøver du på? Gjør meg kvalm? Tusen takk, pusekatt. Jeg liker det mye bedre når det er sånn. Hopp, pysjflagonner! Ganske morsomt, men alle sammen skulle hoppe, ikke sprette. Jeg må gjøre noen siste justeringer. Ugline, hopp opp på taket og ned gjennom luka og ta fjernkontrollen. Og Gekko, du kan hoppe opp i tårnet og knuse parabolen. Hvorfor gjør dere det ikke? Bare fordi du er leder, betyr ikke det at ideene dine alltid er best. Og du har fått oss løre alt på din måte. Men, åh! Om jeg bare kunne slutte å hoppe og bli kontrollert er helt skrekkelig. Vent! Jeg har jo kontrollert dere og avvist alle ideene deres. Og nå kommer Romeo til å kontrollere alle. Det er greit. Vi finner nok på noe. Ja, å være en god leder betyr også at du lytter til andres ideer. Det er på tide å være en helt og lytte til dere nå. Vel, hvis vi bare fortsetter med å la Romeo kontrollere deg, så kan du distrahere han mens vi tar oss av tårnet og parabolen. Vi følger deres plan. Sånn, nå skal alle sammen hoppe. Ok, pausen er slutt. Jeg må se til Bytorget, der signalet mitt kan nå ut til alle. Og hvis dere prøver å følge etter, så bare zapper jeg dere igjen. Hei, Romeo. Jeg er den ukontrollerbare kattegutt, og jeg skal stoppe deg. Du kan drømme, kattekassegutt. Og fordi du tror du kan stoppe meg, så skal jeg ta deg med meg. Du kan se på mens jeg overtar verden. Så flipp, flipp, flipp! Romeo, hva med å få meg til å hoppe høyt opp i lufta? Haha, god idé! Hoppti, hoppti, hopp! Joho! Supergekkomuskler! Hæ? Hei, hva med piruetter? Piruetter? Det likte jeg! Joho! Hva? Pysjhelter! Gekko, du har fått tilbake stemmen din! Pusekatt og Fjærø, dere er ikke så smarte. Hei! Det var ikke hyggelig sagt. Du er helten min, Romeo! Å nei! Gekko har ikke fått tilbake stemmen sin. Romeo har den fortsatt, og han bruker den også. Til katteskjæra! Dere klarer ikke å ta meg! For dere er bare noen dumme gullunger. Dere finner ikke nesa deres engang. Ikke som Romeo. Han er helt genial. Ja, genial. Ikke en sånn kravlende, ekle, lille øgle som meg. Kravlende, ekle, lille øgle. Jeg er genial til å finne på fornærmelser. Og når pusekatten og hønsehjerna kommer etter øgleguttens stemme, tar jeg deres også. Når jeg har stemmene til alle pysjheltene, kan de aldri lage flere planer for å stoppe meg. For en genial plan! Oh, tusen takk! Jeg synes også at den var bra! Ok, Gekko. Vi tar oss av Romeo, og du tar deg maskinen. Vær så snill, fantastiske, geniale Romeo! Herr Supergeni, kjempehjerne! Smarteste av de smarte! Kan vi få tilbake stemmen til Gekko? Det hadde vært så flott! Kjempehjerne? Det høres jo ut som meg! Ja, du er det smarteste onde geniet som finnes! Ja, vi kommer aldri til å slå deg! Du kan prøve et annet dikt i morgen! Et nytt dikt!
klart! Romeo, genialiteten din er suveren! Hvem minner varhårgekko? Og ramlende sånn ligner ikke deg. Vent litt nå. Prøver du å slippe unna og framføre det dikt i morgen? Kom igjen! Nå må vi finne Romeo. Jeg bare digger denne taperøgla. Romeo er nummer én. Helt enig. Han er den største oppfinneren noen gang. Det er jeg. Og han er kjempekul. Å, Gekko, du sier så mye fint. Vi skal alltid hjelpe når noen har problemer. Unnskyld. Det er på tide å være en helt. Nå, hvis dere vil at jeg skal slippe dere fri, så fortell meg hvordan jeg kommer inn i hovedkvarteret. Hva? Glem det! Hæ? Hva? Kom du deg løs? Det stemmer, Natt Ninja. Og du får aldri overta hovedkvarteret. Ikke med kattegutt å stoppe deg. Det var du som slapp den pysjpusekatten fri, var det ikke? Superkatt, ja! Jeg stopper pysjplagonene selv! Klistreklæsj, klistreklæsj, klistreklæsj! Se opp! Wow! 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 Åh, slutt å hjelpe ham, lille Ninja Lino! Superkatte fart! Tok deg! Pysjhelter ødelegger alltid planene mine! Kattgutt, hva driver du med? Hjelper! En helt hjelper alle! Selv Nattninja! Ja vel, du har helt sikkert rett, lille Ninja Lino. Jeg burde nok si tusen takk. Kom igjen, Ninja Linoer. Da får vi vel si farvel. Hvorfor klappet du meg? Jeg tror den vil leke. Den er veldig god på sisten. Sisten? Å, du tror jeg ikke kan fange deg? Men ingen er bedre sisten enn jeg er. Topp deg! Robot åpner døra. Ingen slipper forbi. Hvordan skal vi komme forbi den store blikkdørstopperen? Jeg hopper fram og lokker ham med meg til buskene. Da har dere tid til å komme bak han og velte han. Trengs ikke. Nettbrettet mitt kan styre robot. Jeg må bare koble det opp mot kontrollsensorene hans. Vent, Dugline! Ferdig! Se her. Hva er det som skjer? Hvorfor bruker robot hovedkvarteret som en stor tromme? Hold opp! Gisne Gekkor, Ugline, hva er det du driver med? Dette er en katastrofe! Vi må stoppe han! Det må være noe galt med robotsensorer! Dette bør være enkelt. Bare vent litt! Hva er det som skjer, robot? Og nå skjønner jeg! Godt forsøk, fjærhjerne! Men robot adlyder bare sin geniale skaper! Inn med deg så jeg kan fikse deg! Gekko, fort! Superkatter på! Å nei, bare glem det! Jeg må ha fred og ro mens jeg finner ut av den bildeleseren. Wow! Slapp av, gutter! Det er bare et fossil. Vi er på museet! Legg fra deg nettbrett, Ugline. Det virker ikke. Kattgutt har rett. Vi er nødt til å ta oss av Romeo selv. Før det er for sent. Nettbrettet ble jo kvitt robot. Bare ikke helt sånn som jeg tenkte. Vent til dere ser hva de gjør nå, men vi er nødt til! Dette går bra! Kom igjen! Ser dere? Ingen robot! Han er nok fortsatt i reparasjon! Takket være nettbrettet mitt! Mens robot står til lading, så skal jeg skru pysjpilleriseren på! Og endelig fant jeg backup-knappen! Nei! Aha! Pysjplagonene! Og se! Glem det, Romeo! Nettbrettet mitt vil stoppe deg! Vil det? Ikke hvis jeg skrur på kraftfeltet deres!
kan skru det av igjen. Hva mener du med kjempefiasko? Nei, jeg vil ikke høre den dumme ideen din. Det er jeg som er skurken. Vi utfører den superonde planen min på min måte. Jeg vet at den planen ikke virket, men neste gjør det. Nei. Jeg er ikke ferdig, pysjplagoner. Vent og se! Utrolig at supertrikset mitt ikke funket. Ikke tenk mer på de supertriksene, kattegutt. Vi må bare klare oppdraget. Men dette er min store sjanse til å gjøre tidenes beste helteinnsats. Ved mine værhår! Han slapp unna! Uggløyne! Gjør deg klar til en rå helteaksjon, Nattninja. Hei, hvor ble det han? Hårballer, det er et klistreklasjene. Hæ? Det er fortsatt én utvei. Og få se! Jeg kan fikse dette med supergekko-musklene mine. Vent, Gekko. Nå bryter jeg ut av dette nettet i superkatterfart. Bare vent, rekordbøker. Pysjplagoner, dere er fanget som fluer i nettet mitt. Dette er større og slemmere enn jeg hadde forestilt meg. Hva mener dere med at det ikke er slemt nok? Greit, så finner jeg på noe enda slemmere. Det ble toppen av ondskap. Supergekko muskler! Ja, wow! Hæ? Gi meg de dokkene, månejenta. Glem det, øglefjott. Møll, vis ham hva dere kan. Nei, det er ikke morsomt. Jo da, det er verdens beste dokketeater. Wow! Hva? Wow! Bra jobba det, øglegutt. Hæ? Ok, her er planen. Gekko? Gekko, går det bra med deg? Ja, men få tak i dokkene. Pysjelter, til unnsetning. Superkattefart! Ta dem, Møll! Øglevinger din! Møll, hva driver dere med? Godt jobba, Pysjelter. Er dukken i orden? Ja, men ikke Mathias. Vi gikk fra ham fordi vi trodde du var i fare. Hvem er Mathias? Jeg prøvde bare å få tilbake dokkene. Hva gjør Mathias her? Hvem er Mathias? Han går i søvne. Hvem er Mathias? Vi må hjelpe han med å komme hjem. Ja, han trenger oss mer enn dokken gjør. Hvem er Mathias? Han der blir sikkert en kul dokke. Hun kommer til å vekke han. Vi må stoppe henne. Ikke bare kast dokkene på bakken. Se så kule de er. Sånn, ja, dokker. Dans en liten dans og vink til vennene mine. Ligg unna, månejenta. Du må ikke vekke en søvngjenger. Kanskje jeg ikke vekker ham, men jeg skal leke med ham. Kom til månejenta, dokkegutt. Nei! Og flytter du da? Gekko, legg fra deg dokkene. Vi trenger deg. Jeg kommer nå, dere. Kom igjen, dokker. Jeg må gå og hjelpe vennene mine. Han er min nå. Superuglevinger! Superkattehåp! Topp deg, snorkegutt! Den er fantastisk! Nei, den er forferdelig! Kom ned! Dere må ikke ødelegge mesterverket mitt ved et uheld. Sånn som dere ødela den lange lynskulpturen på skolen. Hæ? Så skulpturen din ble ødelagt ved et uheld, Ugline? Hvordan våger dere å tegne på det fantastiske kunstverket mitt? Dere må tørke det vekk med en gang! Nå er dere ferdig med å gjemme all den andre kunsten inne på museet. Bra! Snart skal jeg bli kvitten for alltid! Så det er planen hans.
å gjemme all den andre kunsten, så det eneste som blir igjen er denne statuen av han selv. Ikke hvis jeg kan gjøre noe. Etter det han gjorde med skulpturen min, må jeg gjøre noe med hans, så vi blir skuls. Vent, han ødela ikke skulpturen din med vilje. Han sa det var et uhell. Etter henne, Ninjalinor! Jeg gjorde det ikke med vilje, men det er til pass for han. Det var det han gjorde med min statue. Nei! Ikke skulpturen min! Den fantastiske kunsten min! Den er knust! Ødelagt! Han er veldig lei seg. Sånn som deg da skulpturen din ble ødelagt. Så nå vet han nok hvordan du har det. Bortsett fra at jeg ikke føler meg noe bedre av at han ble lei seg. Jeg trodde det ville være rettferdig å ta igjen. En feil retter ikke opp en annen. Nei, det har du rett i. Ninja, jeg er så lei for det. Kanskje vi kan fikse den? Nei, du har ødelagt den! Så nå skal jeg ødelegge alle andres kunst! Kutt ut, Ninjalinor! Jeg vet at dette er min skyld. Men skulpturen din er fortsatt flott. Ja, den ser jo helt ut som deg, minus hånda. Ja, du må ha lagt ned mye arbeid i den. Det er lett å se. Glem det! Den kan bare brukes til én ting nå. Å ødelegge museet! Dytt den over ende, Ninjalinor! Nei, Ninjalinor, ikke gjør det! Dere pysjplagoner aner ikke hva jeg har her, gjør dere vel? En kjempestor stein? Ikke hvilken som helst stein! Ninjalinoene mine har trillet den hit fra et eldgammelt tempel høyt oppe på et fjell tusenvis av kilometer herfra! Dette er alle krefters stein! Alle krefters stein? Den jeg leste om i Kung Fu-boka. Det er en gammel legende. Inni den er det gjemt en verdifull medaljong. Sånn som denne? Den ligner en medalje! En medaljong, ikke en medalje! Bare den sterkeste helten kan knuse steinen og vinne den! Og den sterkeste helten er selvsagt meg! Den sterkeste helten? Men du er ikke engang en helt! Bare vent til du ser medaljongen rundt halsen min! Da kan du prøve å le! Ja! En medaljong til en som er kjempesterk, hva? Hvis jeg hadde den, ville alle vite at jeg er den sterkeste! Gekko, hva er det du snakker om? Jeg knuser steinen! Da ville ikke Nattninja få medaljongen! Jeg ville bære den, akkurat som atleten i boka mi! Bruk kung fu-treningen deres, Ninjalinor! Dere må slå hardere! Sånn her! Heia! Du er ikke sterk nok, Nattninja, men det tror jeg at jeg er! Gekko, stopp! Men hvis jeg knuser steinen og får medaljongen, så vil ikke Nattninja fortsette med å knuse alt mulig! Du kan dagdrømme, øglefjott! Ninjalinor, rull den steinen! Bare fortsett! Den knekker til slutt! Hvis han fortsetter å trille den steinen rundt, vil han rasere hele byen. Vi må stoppe han! Kom igjen! Jeg har en stein å knuse! Ingen kan knuse den steinen, Gekko! Vi må bare stoppe den! Men medaljongen vil bevise at jeg er supersterk, og jeg kunne henge den opp på veggen. Du er supersterk, så hvis du hadde slått på den steinen, hadde den bare flydd i vei. Vi prøver noe annet. Jeg kan løpe i ringer rundt Nattninja og Ninjalinoene hans. Ja, og jeg flyr Gekko inn, så han kan... Knuse steinen? Hæ? Nei, ta den med til hovedkvarteret. Hæ? Heia! Ja! Heia! Ja! Heia! Så, hva er planen, kattegutt? Ok, du får Nattninjas oppmerksomhet, mens du kamuflerer deg og sniker deg inn på han. Jeg suser inn og... Jeg holder ikke ut at han bruker bestefangs sverd. Han stjal det! Ja, men... Kattegutt, nei! Gi spinne gekkoer! Du blir aldri like flink som bestefang, Nattninja. Gi tilbake sverdet! Action! Kom tilbake! Hva skal vi gjøre? Fort! Vi må hjelpe kattegutt! Superkatta! Ser ut som om pysjbabyene trenger en liten
hjelper ikke å være sint. Nei, hør her. Vær rolig som mester Fang. Ikke si at jeg ikke skal være sint. Jeg er sint hvis jeg vil det. Bare ta dere av ninjalinoene mens jeg tar tilbake sverdet. Nattninja! Hva? Tenk at kattegutt ble sint på oss. Ikke sant? Hei! Wow! Mester Fang er bedre enn du noen gang kan bli. Å, jaså? Så mester Fang kan gjøre dette? Å, nei! Ja! Ja! Hjelp oss! Kattegutt, hjelp! Slutt det opptaket øyeblikkelig! Ikke rør det, det er mitt! Ninjalinoer, bli kvitt i push-sushi-rullene! Kattegutt, hjelp! Ugline, gekko! Hjelp oss, kattegutt! Går ikke puste! Hjelp meg! Pausen er over! Nå drar vi videre! Jeg kan ikke både dra den nattninja og redde Uglin og Gekko. Super-Gekko-mobil, kan vi prate? Ja, ja. Hei! Nattninja! Hei! Oho, den minste pysjplagånden! Du kan ikke ta skolebussen, nattninja. Hvordan skal barna komme seg hjem fra skolen? Samme det! Dere pysjhelter fanger meg alltid i hersens kjøretøyene deres. Men nå har jeg endelig mitt eget! Og det kommer til å bli det raskeste, kuleste, sterkeste kjøretøyet i verden! Den blir aldri like sterk som Gekko-mobilen. Å, den er mye bedre enn den slimete grønne tingen du slir rundt i. Nei, kan den feste seg til veggen som dette? Kamuflasje av! Kanskje ikke! Men å henge på veggen er ikke så fantastisk. Ikke hvis du er klistreklæsj fast! Å, din dumme ninja! Ninjalinoer! Bare jeg kan le noen latter! Ser du, Øglefjott? Du og den ynkelige Gekko-mobilen din kan ikke stoppe meg! Gekko! Går det bra med deg? Hvorfor kjørte du bare av sted alene? Hvis du får problemer, kan vi ikke hjelpe deg? Jeg trenger ikke beskyttelse. Jeg er stor og sterk nok alene. Hæ? Hei! Super-Gekko-muskler! Gekko, vent! Hva er det du driver med, nattninja? Var det ikke nok å stjele skolebussen? Nei, med disse kjør hvor du vil hjulene kan ninjabussen min klatre, krype eller kjøre fra hvem som helst. Mye bedre enn den paddemobilen din. Gyllene mikrofonen og har sin egen konsert, så Mølleni kan synge med henne. Men jeg skal ta den tilbake. Og hvis en av dere gjør noe fantastisk for å hjelpe, finner jeg kanskje ut hvem som skal få billetten. Jeg blir med deg, kattegutt, for det er sånt bestevenner gjør for hverandre. Hva? Super-Gekko-kamuflasje. Øgla. Å nei, Gekko! Ta den, tønsehjerne! Superkatte fart! Få tilbake denne mikrofonen, din simple skurk! Halen min sitter fast! Aldri!
Hvis jeg ikke kan gå på en Jaden Houston-konsert om dagen, så skal ingen det. Jeg har Jadens gyllene mikk, så jeg kan gjøre alle slags. Fort! Etter månejenta! Vent litt! Jeg trenger hjelp med halen min. Jeg vil ha den billetten. Jeg hjelper deg! Men jeg vil også ha den. Supergekko-muskler! Gikk det bra, Ugline? Ja. Danse, ninjaloner! Jeg vil ikke danse! Men du blir så fin som en dansende liten pysjalino! Planen min er genial! Ikke så genialt som å overta hele verden! Klart det er! Har du sett den dansen? Den er god, men når jeg har overtatt verden, kan jeg gjøre nøyaktig som jeg vil! Supergekko-kamuflasje! Men hvorfor vil du gjøre noe annet enn å se på dette? Jeg har deg, kattegutt! Og jeg har deg også! Slutt å glo, ninjalinoer! Etter dem! Kravlende krypdyr! Vi trenger en plan! En som alle kan følge nå når du er liten. Jeg er ikke så liten, og jeg kan fortsatt være lederen deres! Kanskje jeg skal kjøre denne gangen? Ta det med ro, kattegutt. Vi gjør deg normal igjen. Vi trenger bare en plan. Jeg har en plan. Vi kjører kjempefort rundt nattlinja og Romeo, så de vil svimle. Og så hopper jeg ut og tar krymperen. Men krymperen er veldig stor, og du er veldig, liten. Dette går bra. Bare fordi jeg er litt lavere, betyr ikke at jeg må gjøre ting annerledes. Kom igjen! Hva mener dere med at de slapp unna? Hvor er pysjheltene nå? Nå gjør vi skurkene svimle! Hva? Pell deg vekk, din svimle ninja! En sommerfugl! Den må ha rømt fra månejenta. Vi må få den til å følge etter oss. Hei, sommerfugl! Vil du fly med meg? Kom igjen! Vi tar deg med hjem. Hæ? Flotte farge, lille sommerfugl. Hvilken av mine liker du? Denne eller denne? Dette tar for lang tid. Det vi trenger er litt superkattekort. Hei, hva skjedde med... Tok deg! Hva er det? Du var veldig brå, kattegutt. Slipp den ut. Du skremmer den. Men dette er den beste måten å få den hjem på. Og vi har flere å fange. Se! Ok, men la oss prøve å hjelpe disse. Kom igjen! Fly denne veien! Ja, kom igjen! Liker dere rødt, grønt, blått eller alt på en gang? Superkattefart! 1, 2, 3! Ja! Katten svarer! Jeg begynner å bli flink! Hva? Kattegutt, vær litt forsiktig! Du gjør sommerfuglene helt fortvilet! Men jeg hjelper dem! Nå, hvor er månejenta med de andre? Hei, se! Er ikke det møll? Fly deres vei! Jeg trenger ikke dere lenger! Kom igjen, pysjhelter! Av sted! Dere har ødelagt nok miserable møll. Nå er det på tide å prøve noen nye sommerfuglhjelpere. Dere skal ingen steder vakre sommerfugler. Vent nå, liten månejenta. Pysjheltene har kommet for å ta tilbake de sommerfuglene. Ja vel da, møll. En siste sjanse. Bli kvitt disse pysjplageåndene. Wow! Hviler! Møllene dine er opptatt nå, jenta. Jeg vedder mine 9 liv på at du ikke kan stoppe meg nå.
jeg det med de nye hjelperne mine. Hvor har dere liksom tenkt dere? Kom oss forbi en Ninjalino-skolepatrulje. Men ingen nattninja. Supergekko-sansen min hadde rett. Han er inne. Nå tar vi det flagget. Superøgle-grep! Superkattefart! Supersansen din tok visst feil, Gekko. Supersans! Gi dere! Den tok ikke feil. Nattninja var jo på skolen. Bare ikke inne. Du og du, bli med meg. Vi har et flagg å erobre. Resten av dere, pass på flagget vårt. Nå er han på vei for å ta flagget vårt. Vi må hjelpe Ugoline. Bare hønsehjernen igjen. Hva sa du? Er øglegutten på vei til skogen? Vel, da får vi ham til å tro at den dumme supersansen hans er ekte. Hvorfor er vi i skogen? Nattninja er sikkert ved hovedkvarteret. Supergekko-sansen min sier meg at han er her i nærheten. Faktisk er han her! Tok deg! Beklager, Gekko. Det er ingen her. Kanskje du ikke har noen supergekko-sans? Superkattefart! Hva er det som skjer? Jeg hadde rett. Det er alt. Denne klistreklæsjen beviser det. Og nå sier supergekko-sansen min at nattninja dro den veien. Kom igjen! Hæ? Den teite ugla tror at den liksom-sansen hans kan gi dem seieren. Han skal få seg en overraskelse. Hei! Supergekko-sansen min tok ikke feil. Jeg er sikker på at han dro den veien. Hæ? Vi sitter klistreklæsj fast. Vi kommer ikke noe sted før vi får avklæsjet gekkomobilen. Det tar en evighet. Bare bli med meg. Jeg har hørt at det er sant. Ninjalinoer er klar til kamp. Nattninja. Ninjalinene hans er alt, spørselstyret. Å, hallo, pysjhelter. Gi oss det utstyret, nattninja. Dagligsbarna trenger det. Jeg trenger det, mener dere. Til superninjalinoene mine. De blir sterkere og sterkere. Snart så vil jeg kunne lære dem min fantastiske ninja-teknikk. De blir aldri like sterke som meg. På tide å redde sportsdagen vår. Jeg tar det herfra, folkens. Kravlende krypdyr. Gi meg den sykkelen. Dagslysbarna trenger den. Hæ? Hva? Kutt ut! Au! Oi! Ninjalinoene har jammen blitt sterke. Ja, de er snart klar til å kunne trene mot meg. Snart, sa jeg. Det holder. Videre til neste treningsbane. Hei, hei! Bla om! Godt forsøk, Gekko. Men vi må ha en plan som gjelder oss alle tre. Nei! Ninjalinoene er bittesmå. Jeg er garantert sterkere enn dem. Kom igjen! Når ninjalinoene kommer, så fanger jeg dem. Jager du nå igjen? Det viktigste er at vi har satt ned farten til hønsehjernen. Fang meg hvis du kan, Romeo. Superkattefart! Slutt å forstyrre meg. Jeg skal sette farten på en hel by. Du igjen? Du får ikke distrahere meg denne gangen. Thank you.
Superkatte H! Det er for seg, pushhelter! Nå skal jeg ta meg av resten av byen! Å, nei! Da blir det fest, folkens! Og det med et brak! Supergekko-muskler! Hva? Ja! Du klarte det, Gekko! Hvordan kom du opp dit? Du er fortsatt treig! Ja, jeg er treig, men jeg lot meg ikke distrahere, så jeg kom fort nok fram. Ja! Ja, ikke treig lenger! Se! Dansen, Gekko, se hva jeg kan. Heia, Gekko! Heia, Gekko! Jeg avskjør den gekkodansen. Elendige pysjhelter! Min tid vil komme. Min tid vil komme! Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Hei, Jens! Hei, Sam! Du har med ballen din. Vil du vise oss trikset ditt? Klart det, men senere, for nå begynner skolen. Du har rett. Flott at du ikke ble distrahert. Takk! Supertreig high five! Ja! Trekk inn klistregriperne! Enda en flymaskin satt ut av drift! Bare et par til, så er jeg den eneste og den beste flyveren på himmelen! Mye bedre enn deg, hønsehjerne! Hva mente han med å være den eneste flyveren på himmelen? Kanskje han vil stjele varmluftballongen fra luftshowet? Og alt annet som kan fly i hele byen? Ugline, etter han! Men uglesveveren er ødelagt! Men du trenger ikke uglesveveren! Du kan jo fly uten den! Det går ikke! Hva mener du? Jeg mener at han er for god. Jeg er ikke så god til å fly som han er. Hva? Du er kjempeflink til å fly! Det er ikke din skyld at han ødela uglesveveren med de klistergriperne sine. Nei, og vi kan hjelpe deg. Vi tar med uglesveveren tilbake til hovedkvarteret. Så tar vi en tur til museet. Så vanskelig. Jammen flaks at jeg husker at museet har dette gamle flyet. Kult, ikke sant? Du klarer deg fint. Du kan helt sikkert fange nattninja. Men det er du som er flyeksperten vår, så vi bare følger etter deg. Etter meg? Men... Der er de! De skal til å klistergripe varmluftballongen. Ok, Ugline. Hvordan skal vi fly for å stoppe dem? Si hva vi skal gjøre. Vi kan ikke la nattninja ta enda flere ting som flyr. Ok, bare slapp av. Vi prøver. Joho! Heia, pysjheltene! Hva? Hva skjedde? Løsnet tauene da pysjpusekatten rota seg fast i dem? Hvorfor sa dere ikke det før? Ugline, fly etter kattegutt. Jeg tar igjen ballongen. Dette klarer jeg. Eller kanskje ikke. Det hadde jeg aldri fått til. Du er fantastisk. Takk. Jeg har visst vært ganske dum med disse flygreiene. Jeg er så lei for det. Det er greit, kattegutt. Månebrett! Å, mitt kjære månebrett. Så fint å ha deg tilbake. Det er på tide å være en helt. Vi trenger de utrolige flykunstene dine for å stoppe ballongen og redde Gekko. Takk. Vi kan gjøre det sammen. Superkattefar! Uglevinger! Flytt deg nå, jenta! Jeg må
superkatte H!